Wenn ein Mann sein Mädchen verliert, hat er das Recht, traurig zu sein. Es ist unmännlich, immer so mürrisch zu sein. Zeitverschwendung. Hvor er? Sie verraten sich immer.
Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fullt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Kom snart. Pass døra. Skynd deg. Tyskerne, de kommer. Bare et par sekunder til. Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Vi må sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Come on!
se hva som skjer. Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg fra Snurro. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Og kommandoen! Følg med! Ingen kommando. Det datteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?